Petter Northug er verdens beste utøver i Norges nasjonalidrett. Så går han på full rundt denne svingen. Det blir 2 meter, det blir 3. 7 VM-gull og 2 OL-gull. Men Petter Northug er ikke med. Se på showmannen Northug! Bjørn Borg, Ingeborg Stenmark. You guys took a hell of a beating. For Petter betyr det alt å vinne. Alt. Altid. Det du som er sjefen, eller? I februar venter VM i Val di Fiemme. Petter jakter gull igjen. Her starter Petter jakten på nye gullmedaljer. Både mamma og pappa har vært veldig betydningsfull for at jeg er der jeg er i dag, faktisk, og har oppnått det jeg oppnått. Men Petter trener, så foreldrene må klare seg alene. I sesong 1 av Sirkus Northug ble dere kjent med Norges langrennskonge og fremste entertainer på en helt ny måte. Nå skal vi få se skikunstneren i fri utfoldelse. Nå går han fram, Northug, og smeller til. Og det hjelper. Nå skal vi få se at en god del av sirkuset er som før, men veldig mye er nytt. I 2013 vinner Petter Northug 2 VM-gull og 1 sølv. Og stikker av med sammenlagt seieren i verdenscupen. Drøye 2 måneder senere bryter Petter med det norske landslaget. Han ryster Idretts-Norge. Samtidig gir han seg selv toppen.